Hei. Hjertelig velkommen tilbake hit til oss. Vi sitter nå her og koker. Men skaper god stemning. Ja, det skaper god stemning. Ja, det gjør det. En totalpakke er det jo. Du, nå er det sånn at i forrige uke så hadde du et innslag som vi kalte for Kalles brede jakke. Og etter at vi viste Kalles brede jakke, så har vi jo fått litt reaksjoner. Men hvor er den brede jakken i kveld? Du, i kveld har jeg lånt den vekk til en av kameradamene. Hun var litt kald. Ja. Så det, ja. Ja, du. Det er veldig røst av deg. Gentleman. Gentleman som du er. Ja. Nei, men som jeg sa, det ble jo litt reaksjoner på ham, fordi at ja, altså det var jo et kjent menneske som var med i dette klippet. Ja, det stemmer det. Og det har kommet en seerstorm, heter det det? Ja, skal jeg Spons-melding? Ja, det heter det. Kommentatorstorm. Kommentatorstorm er jo helt riktig ord. Det er bare å spørre. Kanskje du leser noen av kommentarer? Jo, var det Magnus Carlsen som himlet da han gikk ut av T-banen? Ja. Er det Magnus Carlsen som kommer ut av toget? Is that Magnus Carlsen, number one chess player, who gets out? Bra! Ja, kjempebra! Vi kan jo se litt på den scenen i det klippet som vi snakker om her. Her kommer altså først en... Der har vi Magnus. Magnus Carlsen, på vei ut. Og legge merke til øynbrynene. Han har en koffert, sant? Se øynbrynene. Se nå. Jesus. Men man skjønner jo at han blir irritert. Han kommer jo fra flyet, tydeligvis, sant? Ja. Han har tatt Kazakhstan og vært og spilt sjakk, og så står det en fyr med alt for stor jakke der. Det blir man jo irritert. Hva har du å si? Jeg legger meg flatt. Jeg tar selvkritikk, så det holder. Mm. Jeg har nesten ikke sovet, siden den gangen. Jeg har ligget og stirret i taket. Men jeg har brukt den tiden til fornuftig. Jeg har laget, rett og slett, en unnskyld-sang til Magnus. Som raust. Vi tenkte vi skulle ringe opp Magnus og si unnskyld. Ja. Det er jo ryddig. Det er ryddig. Og her er nummer 4, 6, 7, 4, 2, 3, 5, 6. Sa du det ekte nummer nå? Det var... akkurat dette var litt selvkritikk. Nå blir det en ny sang. Ja, men det blir en ny sang. Jeg bare stiller det. Han tar jo ikke den. Hei, dette er Magnus sin telefonsvarer. Jeg er ikke hjemme nå, men du kan legge igjen en beskjed. Hei, Magnus. Dette er Kalle Hellemang Larsen fra I kveld med Ylvis som ringer. Du, jeg har litt dårlig samvittighet til deg etter vårt møte på T-banestasjonen her om dagen, så jeg har skrevet en sang til deg når jeg kommer her. Kjære Magnus, det er en ting jeg har så lyst til å si. Her om dagen du hadde sikkert dårlig tid, og jakken min var alt for bredt og kom forbi, selv for et sjakk-geni. Og som jeg har skammet meg, jeg skjønner godt at du lot dine øyenbryn himle langt opp i sjakk-verden, mesterpanen din. Jeg er lei for det, Magnus. Det er bare en ting å si. Unnskyld, Magnus Carlsen, jeg beklager. Bare gå forbi, at du har dårlig tid. Feil ikke din, det var jakken min. Ja, jeg har vært i denne humorbransjen i snart 100 år. Har aldri opplevd maken, jeg har badet naken. Men ingenting er verre enn å stå i veien for en slags geni. En slags geni med dårlig tid. Vi beklager på vegne av programmet og hele landet. Unnskyld, Magnus Carlsen, ha det bra. Det er godt å få ut. Hyggelig gjort. Hvordan føles det å få det ut? Det føles tomt ut på en god måte. Det føles ut som jeg har... Det skal være godt å beklage. Ja. Du, neste uke, gutter, så smeller det. Da er det den dagen vi ikke kan være her i begynnelsen av programmet. Og vi har de tre vikarene våre fra Polen som kommer opp, og som skal starte programmet for oss. Uproft, sier noen.
jeg er enig. Men sånn, sånn en uke før nå, så kan vi ta en liten status. Var det en god idé? Jeg er sånn blandet, nervøs, men samtidig, de har jo levert, så jeg vet ikke, det kan gå bra. Jeg tenker det samme som sikkert hele Norge tenker, at hvor vanskelig kan det egentlig være å erstatte Bård Vegar, de leser jo bare for noen mannskort. Men det verre med Kalle, altså det Kalle gjør, det kan ikke læres, det medfødt, så det i så fall der hele prosjektet kan velte. Tenker du? Men litt av vår skepsis kommer jo fra at vi har vært med dem nå på øving, en liten, noen dager i hvert fall, der de, og vi har fått se hva de holder på å koke med, og vi tok også med noen kamera, så her skal dere få se forberedelsene til Ylvik.